Regeringen Borten hadde en stolt kulturhistorie når man ikke bare innførte bransjeavtalen i sin tid, som den gang var nødvendig, men altså også at man var forutseende nok til å frita bøker for moms. Med andre ord, begrunnelsen var språkpolitisk, at man skulle ønske at den oppvoksende generasjon skulle lese bøker på norsk, at forfattere kunne selge bøker på norsk, uten at det ble for dyrt for de som skulle lese og kjøpe. Det var gode argumenter på 60-tallet, president. I 2010 de enda bedre. I 2010 så opplever man at veldig mange ungdomsgenerasjoner, de leser Harry Potter på engelsk, de leser andre bøker på engelsk, og blir vant med en engelsk lesekultur, som gjør det mer og mer vanlig. Når man i tillegg nå kan laste bøkene ned, så vil man få at ungdommer har ingen problemer med å få tak i de engelskspråklige bøkene, og så det mange også som sier at det gjerne på originalspråket bøker best. Og det blir altså utfordring for det norske skriftspråket. Andre blir dyrere for norske forfattere, for norske forlag og norske boklesere å kjøpe norske bøker, mens det billigere å kjøpe kopier eller andre mindre gode bøker fra utlandet. Det taper president et helt Kultur-Norge på når Senterpartiet glemmer sin kulturhistoriske tradisjon og sitt kulturhistoriske ansvar og slipper altså til moms på bøker. Høyre fokuserer på det språklige og det kulturelle aspektet. Norge et lite land, men momsfritak har bidratt til at vi har en svært høy andel av boklesere, og i tillegg har altså dette ført til at smalere norske forfattere har kunnet solgt bøkene sine til en lavere pris. Det gjør jo at flere skriver på norsk. Flere leser norske bøker, og vi har etter hvert fått et godt fungerende bokmarked som både involverer forfattere, oversettere, forlag og forhandlere. For å styrke det norske språk, president, mener Høyre språkpolitikken må være teknologinøytral og likestille alle formater. Det en skjebnens ironi at bøker i papir som forurenser både transport, trykkeri, har momsfritak. Bøker du kan lytte på øra har momsfritak, men bøker du kan laste ned med et museklikk skal staten ha penger av. Det ganske merkelig, president, at regjeringen gjør det. At Arbeiderpartiet gjør det, det som forventet, men at Senterpartiet og SV ikke makter å bringe det kulturelle aspektet opp til grunn i en så stor sak som dette, det skuffende. Tilbudet av engelskspråklige bøker i løpet av kort tid blitt stort og med svært lave priser. Utenlandske bøker har nå et langt større marked å fordele kostnadene på, og kan dermed leve godt med lavere inntekter per bok. Med moms på e-bøker så blir prisgapet kontra norske bøker enda større. Det dokumentert en priselastisitet knyttet til omsetning av bøker. I Danmark og Sverige, som naturlige land å sammenligne oss med, så det en elastisitet som viser at når prisen øker med 1%, så synker etterspørselen med 1,45%. I Sverige reduserte man bokmomsen fra 25% til 6% i 2002, noe som medførte en salgsøkning på hele 17%. Høyre synes det veldig bra at ungdom, voksne og barn leser bøker på fremmedspråk. Men det vil på sikt kunne svekke norsk som skriftspråk og også føre til færre norske oversettelser. For å styrke det norske språk så må språkpolitikken være teknologinøytral. E-bøker billigere, de raskere, de mer fleksible, de øker tilgjengeligheten og mer miljøvennlige. Og de kan oppdateres kontinuerlig i stedet for å vente til neste opplag. Høyre synes det meningsløst at bøker på papir og lyd skal være momsfrie, mens på MP3-filer og digitalt format så skal de samme bøkene avgiftsbelegges. Det virker som at utviklingen går for fort for regjeringen, at man bruker sin ryggmargsrefleks på at alt nytt skal avgiftsbelegges, koste hva det koste vil, og så får man finne på nye tiltak for å bøte på det i fremtiden. Flere vil velge e-bøker, og da det viktig at tilbudet av norske e-bøker blir attraktivt i antall, aktualitet og pris. Og kanskje det på tide at statsministeren overtar kulturpolitikken fra kulturministeren, for det ser ut som kulturministeren på det ene feltet etter den andre gir opp å drive kulturpolitikk, og det reagerer Høyre sterkt på.
Når det gjelder saken om moms på e-aviser, så har Høyre sagt at vi ønsker å avvente mediestøtteutvalgets innstilling. Vi oppfatter at situasjonen for avisbransjen ikke i nærheten av å være så prekær for bokbransjen, som nå klar for en lansering, og Stortingets vedtak i dag øker faren for at dette kan bli et magerplask framfor en satsing. Da tar kanskje representanten opp forslag også, jeg tror man kan omtale det. Det veldig bra, at presidenten ivriger enn forslagsstillerne. Tar herved opp Høyre sitt forslag, president.